glad du skiftet mening om Wendy. Hun er jo bare et barn. Pyt, Mary. Du vet jeg mener aldri sånt. Gjør jeg vel, Nanna? Hå? Wendy? Wendy? Hva er det du gjør for noe der? Her er du igjen. Igjen? Alle uten guttene som ble vekk. De ville ikke... Gutter? Hva? Ble voksne, så de dro tilbake til Drømmeland. Drømmeland? Ja, men jeg vil. Vil bli voksen. Ja. Alt i sin tid. Sant å si så var vi kanskje... Mamma, du kan tro det var vi dunderlig. Tinkerbell og Havre og Peter Pan, ja, han var den aller flotteste. Jeg tenkte selv da vi ble fanget, så... Fanget? Så visste jeg at Peter ville redde oss. Og så kalte vi ham en flyndre. Ja, altså kaptein Hook. Og tenk, så seilte vi bort på et skip høyt til værs. Mary, jeg vil gå til sengs. Mamma, han er praktfull, er han ikke? Se hvor fint han styrer skipet. Georg? Georg? Hva nå, Mary? Nanna, så du det? Vet du, jeg har en merkelig følelse at jeg har sett det skipet før. For lenge siden, da jeg var ganske liten. Georg. Pappa.